en rappellbremse fra 80-tallet. Det som skjer her at du får bøyning I flere plan. Ulike retninger. Først en retning her, ny retning her, ny retning der, og ny retning her. Og på grunn av friksjon på innsiden av tauet, så vil tauet vrikke seg. Ja, så her har vi en strømkabel. Her det indre friksjon. Og det gjør at hvis du bøyer den sånn som det her, og så prøver du å rotere begge enda samme vei, så det veldig høy motstand. Fysikken her veldig lik fysikken som på et installasjonsfartøy offshore som installerer kablene.